Det var gøy. Nei. Jeg får noe til å planne ned i det. Jeg tror du skjønner du. Jeg vil ikke se oppskytinga gjennom meg. Har du en linse? Åh, du hyller med antenne. Så jeg tar vaske i dag. Ikke sant? Og så ser du over den, ja. Du kan se høyt, da. Jo, jo. For du får gjøre mer. Ser du gjennom litt, da? Nei. Nå må du se gjennom litt. 40 seconds. Hører du ingenting, da? 40 seconds! Jeg blir sikker på å ta deg full, da, jo. Jeg må ta på play. 20! Åh, du skal filme deg. Ja, vi skal filme. Går det, da? Ja, det går det. Seven, six, five, four, three, two, one. Lift off. Whoa! That's a very soft noise. It could be so. I don't die, but I'm in.